fine våromforhold I Trøndelag I år. Ja. Kjempeforhold. Dere har kommet godt I gang med våronen, og det ser fint ut fremover også. Ja, vi noen par dager nå finner blir regn, så det bare å klemme på. Finne det vi klarer gjort her I hvert fall. Fortell litt om gården og gårdsdriften du har. Nei, her nede Amsyr og Kånd, ja. Driver om jorda I lag med brorinn, og der kylling og oppal på høna, da. Og så gir oksene, kjøper oksene fra meg. Hvilke areal det dere dyrker sammen, og hva det dere dyrker? 1500 mål med korn, og et par hundre mål med gras, var sånn røffelig. Hvordan ser vekstskiftet ut I kornet? Nei, vi veksler litt med gras, og så kjører vi nå litt hager og høstbeit. Så det Toralsbygd du ute også I dag? Annika Toralsbygd, ja. Så det Bredo, det seksrådsbygd vi kjører ellers I år nå. Hvilke vurderinger gjør dere rundt sortsvalg, og hvordan dere legger opp hva dere skal dyrke? Det litt å ha litt... Litt av begge delene, ikke bare seg en sorta, da. Så vi gir mulighet til å så noe høstkveit og den biten der. Når det gjelder jordarbeiding, da, hvordan legger dere opp forberedelsene før såing? Nå I år så har vi nå prøvd litt forskjellig. Det som vi kjører nå, så har vi kjørt gåsfot I høst, og så kjørte skålorv I år. Ellers så pleier nå vi neste til arealet I uka. Hvilken jordsmonn det dere dyrker I? Det alt fra blåleir til lettleir og myr. Og det vel borti det meste, ja. En annen geskjeft du har, det å dyrke jord? Driver med fresing, ja. Faren kjøpte den første fresen I 2005 til dørsken til eget bruk, egentlig, da. Ja, vi jo driver med fresing siden 2008 selv, da, eller på, som kun det, egentlig. Hvor mye areal det dere dyrker I løpet av et år, sånn I snitt? Nei, rundt 500, kanskje. Snitten da pluss kjører vi, vi freser en del beita, og som I fjor så var vi nå med på noe veiprosjekt, og da har vi noen 5-600 mål på et veiprosjekt igjen, så litt sånn. Det stor interesse jevnt over for å dyrke? Ja, det vil jeg påstå. Bra med... Vi bra å holde på med dere, ja. Dere har sikkert dyrket litt for egen del også, eller hvordan utviklingen I eiendommen? På her gården så vi dørsket rundt I 100 mål, og på hjemmegården oppe I Henning så vi dørsket en par hundre mål, tenker jeg på, med fresing da. Men fresingen har vel sine begrensninger, hvordan forutsetningene for at det blir et flott resultat? Det bør ikke være for mye stein, og... Ikke for mye planeringsarbeid med arealet, egentlig. Dere tar på dere og ordner alt, så det har med både fres og graver? Vi gir med både gravmaskinen og hvis det den nødvendige på areal, så har vi haft det. Hjemgården du fra, men du havnet på egen gård, og fortell litt om den eiendommen vi kjører på her nå.
Ja, jeg har haft der gården. Det går det til onkelen min, og så vi tok over aften i 11 år nå, men jeg bygde nye hus og nytt fjøs to siste årene oppe her da, for ja. Det var behov for å starte fra scratch? Ja, det var utslett i det som var. Enten så måtte vi bygge fjøs til amsyren, eller så måtte vi nå bare avslutte. Så det var bare hive seg rundt og bygge fjøs når vi var ferdig med å bygge hus, egentlig. Det har vært en travel periode da? Ja, det har vært jamt de to siste årene, ja. Hva motivasjonen for å satse på landbruket? Nei, det vel mye interesse, tenker jeg, som gjør det. Da nå har kommet fra tidlig alder, da? Ja, det vel det. Jeg har vokst opp mer enn så det var den som... Jeg synes det er artig å holde på å få til noen ting, så det nå egentlig det som driver den fremover, ja. Jo, det det som går litt på det vi holder på med dørskinga, og så jo... Det det som å få til noe nytt, så at det skjer noen ting som artig. Apropos nytt, så har dere spleit en ny såmaskin bak denne traktoren? Ja. Hva var bakgrunnen for valget av den, og hva dere så etter i ny såmaskin? Nei, vi begynte å være 10 år den såmaskinen vi har, så... Det var på tide å bytte inn, ja. Og så ville vi opp et hakk i størrelse, kanskje, og likens var vi litt lyst til å legge mer gjødsel i lag med konje. Som vi syntes så som en fordel med hele såmaskinen, da. Har du satt noen 100 mål? Hva første inntrykket hittil? Jo, ser det ut som konje legger der det er tenkt, i hvert fall. Ellers så... Og så går det ut ganske nøyaktig det som er tid dreieprøve på. Ikke mye... Ikke mer, mye feilslag der. Nå er det mye nytt med både ny traktor og GPS og ISO-buss og det ene og andre, men hvordan er det vært å komme i gang og ta i bruk av noen maskin? Nei, det har jo vært litt arbeid med å sette seg inn til alt, ja. Dere sår vendetegn til slutt, så da er det litt opplegg med å få lagt spor og linjer og... Ja. Det har vi også ventet egentlig. Det har vi gjort ganske mange år til slutt, da. Men det er mest med risobussen som er inn- og utkobling til gjødsel og sekan som er nytt, da. Ja, så han åpner og lokker... Imot det grens som... det er nytt for oss i år, da. Og da må du ha eksakt lik hastighet inn og ut på hver vendetei. Ja, for å få at jeg skal stå på start på nå, på venteegen, så at det blir mest mulig likt. Så. Maskinen har to rekker med jordarbeidingsskoler i front, og det er klart, setter du dem i jorda, så blir det bra trekkraftbehov. Hvordan er erfaringen med ja, det? Det er en ny traktor, altså han trenger å kjøre noen timer før han får til å... Han gir mer å gå på han, ja, egentlig. Hvis han begynner å sette ned skålen, så skal jeg til litt... Det vil ha noe det... Det må til nå fremom, ja. 4 meter arbeidsbredde i disse bakka kan til tider være nok. Ja.
Det stedvis en del stein I jorda. Hvordan håndterer redskapen der? Nei, det var egentlig veldig mye stein etter gåsfotkjøringen, så jeg plukket en del stein, men jeg synes skålen trøkker jeg mer ned, da. Så jeg synes kanskje det kommer ikke opp noe mer stein da, I hvert fall. Har vært fine våromforhold, og får vi håpe vekstsesongen blir fin. Hva oppskriften på gode kornavlinger? Vi har en del rekursitt, men vi har en del kyllingfrev og hønfrev som på resten av arealet. Så, ja, vi overgjøsler noe konsekvent på alt arealet. Strategien nå der da, men Så må det følges opp med noe vekstregulering og sprøyting, eller? Ja. Det nå så på ugrassprøyting, ja, men ja, det nå det ganske normalt, ja. Når det gjelder høstveiten, da, hvordan ser overvintringen ut? Nei, den ser bra ut. Det ikke noe som gikk godt ut, egentlig, nei. Hvilke forventninger har dere til avling, og hvordan gjørsler dere for å åpne den avlingen? Nei, vi som her, vi ikke mye tørska på, så vi kjører egentlig, det går til fôr alt da. Så da to avgjøslinger egentlig. Vi bør nå være på 600 kilo I hvert fall på kveta, ja. Og da mye kilo igjen gitt for å åpne det? 16-17 kilo, tenker jeg, vi kjørte på. Vi kjørte høstkvett I mange år, men jeg synes nå det jo betaling for kroppdien, jo, men du må bli ferdig en gang, så det litt med I andre enden nå, hvor mye du skal guffe på her da, egentlig. Det kan være, hvis det blir sent, at det blir ferdig moa, eller at det blir sent utover. Har dere jo sådd en tredjedel areal og litt høstveite som nærmer seg halvveis? Hvordan ser våronna ut videre? Når har dere ambisjoner om å prøve å være ferdig? Nei, det ser ut som vi må ha noen dager til innan jeg finner ferdig, da. Men det blir jo... Det kommer regn om en par dager også, så det spørs jo. Ja. Vi blir ikke ferdige med alt før det igjen. Det blir en betydelig bedre våronna I år enn I fjor. Ja, I fjor så var ikke... Ja, vi begynte å sådd finne den 18. mai. Eller vi sådd en del på april, men jeg sådd begynte ikke finne den 18. mai på den gården da. Det mye bedre forhold I år enn det var I fjor, ja. Vi får satse på en god vekstsesong. Lykke til! Takk for det!